Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Jeg leste i RB for litt siden, vet du. Så står det her. Hamas og Israel med våpenhvile. Hvor er de våpna hviler? Skal vi se. Neste gjest er jo da en person som er kjent for Hamas og Israel, i hvert fall. La oss bare si velkommen til Andreas Gregersen! Takk for det. Takk. Takk. Ja. Hei. Tema for dagen er jo da flukt, og du er jo ganske interessert i flukt. Fortell om det. Jeg synes det er spennende med folk som rømmer fra ting de kjenner. Brus? Ja, takk. Skal du ha... Skal du ha korken? Ikke. Da tar jeg den i lomma. Ja. Fortell om flykt. Flykt er når du løper... Så du kan flykte på mange måter. Hvis du bytter ut L med R, så blir det jo frukt. Ja, du ja. Mener det har en sammenheng. Hm? Du mener det har en sammenheng? Nei. Fortell litt mer, da. Ja. Det med frukt, altså mange vil flykte til sydligere strøk. Begynte ikke det? Hvis jeg må jeg det? Ja. Mange vil flykte til... Kan du ta det sånn? Ja, okay, jeg tenkte ikke om smøret utover. Ja, ok, ja. Jeg kan skrive navnet ditt. Det kan du gjøre. Det er mange... mange vil jo flykte til varmere strøk, der hvor det vokser ja. Frukt. Ja. Jeg fikk bare Andrea, men Andrea går greit. Det er helt ordentlig. Ja. Da skal vi skrive et dikt. Oi, spennende. Og det diktet skal... Da skal vi finne på to setninger hver. Så da kan jo du starte. Så skal jeg skrive ned, og så sender vi det til julenissen etter. Hvilket navn er første setningen? Jeg skriver sakte. Kjæringen min er kroke, det er de to. Kjæringa mi er ei kråke. Hvilket navn? Kjæringa mi er ei kråke. Da fortsetter jeg. Hvilken ravn? Her blir det tåke. Bra dikt. Ja. Skal vi sende det til julenissen? Det gjør vi. Juli... Det er to ære i jule. Ja. Nappetull. Uten tøddel. Juli. Juli. Da sender vi det til julenissen. Vær så god. Si fem ting du liker rundt flukt hurtig. En. Jeg liker at man kan flykte vekk. To. Eller inn i seg selv, så man er borte selv om man er til stede. Tre. Det rimer minner litt om frukt. Det er koselig. Fire. Og det minner også om uttukt, noe som gir det liksom der pøbelske elementet til flukt, som jeg liker. Det rimer på uttukt, mener jeg. Altså, ja. Fem. Det rimer ikke på svein. Det rimer ikke på svein, det er nest. Da skal vi ha small talk-spalten. Da skal vi ha småtalk-spalten.
Og da det small talk, ball talk, cold talk, fall talk. Dette da introen til small talk som jeg driver med nå. Okay. Talk is small, walkie talkie. I denne spalten det om å gjøre og stille et spørsmål om noe I forhold til small talk først. Og Jeg skulle gjøre det, eller? Nei, det om å gjøre bare først. Jeg driver og tenker. Om small talk? om hva sa du? Ja, small talk. Small talk. Ja. Så det om å gjøre å være først. Det vanlig å snakke om gelé? Gelé. I small talk. Ikke. Da får jeg på høre at det var du som vant småtalken, du fikk faktisk satt I gang meg. Yes! Så da vinner du en pose med Kool-Aid. Takk! Den ikke sukkeret. Nå strø den litt oppå der, sånn. Fint, takk. Det jordbær. Smaker det av aspartam? Så ikke at det smakte en greie, men... Smaker også klart. Den smakte det så intenst. Fitt det. Øye. Det smaker ikke. Det smaker veldig. Gråte Kool-Aid. Da det på tide med dialektrunden. Ja, det det. Og da skal en dialekt bli trukket ut ifra en... Helt rødt, jo. Det sånn jukseblod, det. Det på tide med det... Ok, en dialekt skal da nevnes av... Hvilken det? En dialekt skal bli trukket ut fra forhåndsskrevne lapper om... Og det skal snakkes om et gitt tema og hvordan det påvirker bygda. Okay. Så... Bygda som fenomen, eller? Bygda, det der hvor du Så fort som helst du I verden, så det på bygda. Ja. Ok. Der du Dialekten da Dialekten er... Stavangersk. Så skal jeg forklare om bygda på Stavangersk, eller hva? Hvordan påvirker flukt? Bygda I Stavanger så flykta vi hele tiden vi løper fra hverandre og så, vi har en egen lek som ungene leker det sånn, vi flykta så roper han flykt robotene kommer og da leker de flyktninger for robotene så da flykta de vant I leken Gråter du? Jeg gråter litt. Ja. Det bra gjort av deg. La oss runde av, og det det gjesten som må gjøre, samtidig som han forteller om et prosjekt han har gående. Vel, jeg har et prosjekt gående. Skal jeg se hvilke kamera skal se? Se det rett frem, og så ser du det, og så prøver du å komme inn I det andre. Vel, jeg et prosjekt gående som går ut på at jeg spiller inn en plate med barnesanger fra Israel. For å støtte folket. Se det kamera nå. For å støtte folket I Israel. For jeg Israel-tilhenger mener
jeg synes jødene, det er folk som fortjener støtte. De har vært gjennom så utrolig mye vondt. Så jeg lager israelske barnesanger, skal få solgt det da. Har prøvd Hvilket språk det på? Det på norsk da. På norsk? Norsk. Ja, du må runde av. Runde av? Hvordan runder vi av her da? Da går du mot kamera, og så sier du... Så sier du ting som ikke mikrofonen hører. Ja, takk for i kveld. Det var alt vi hadde å by på. Takk til Hamas Gregersen, som vi nå kaller han. Ha det. Ha det. Selv vil jeg få lov til å takke Romerikets Blad og Frankrike. Så takk for i kveld. På gjensyn!